Ja, det ikke bare mye flottdans, det utrolig mye flott spill også. Og i fjor så satte vi opp en ny pris til beste dansespillmann, kvinne. Så, og det uansett klasse, de blir også da kåret under mesterskapskonserten i morgen. Som du så, den ene dommeren gikk ut, det fordi at sønnen Asgeir Blåvarp Heimdal skal danse. Og der han inhabil og forlater lokalet. Han danser med Hege Veseth, og de representerer Numedals spel- og danserlag. Danser Numedals springer, og spelmann Håkon Brøtan, og han spiller Ola Huken.